Leksjon 1. Daglig rutine. Jeg fant noe ganske bemerkelsesverdig i måten folk innlemmer kondisjon i hverdagen. Det er kjempebra. Hvordan integrerer du det i din daglige rutine? Jeg prøver å blande løping med litt yoga for å opprettholde balansen. Det høres ut som en fantastisk tilnærming. Det er sunt og beroligende. Ja, og jeg føler at det hjelper med både fysisk og mental styrke. Jeg er helt enig. Har du lagt merke til bedre fokus i løpet av dagen siden du startet denne rutinen? Absolutt. Det har fått produktivitetsnivået mitt til å stige. Jeg må prøve det. Jeg pleier bare å gjøre yoga, men å blande inn løping høres forfriskende ut. Du burde. Det er utfordrende, men likevel utrolig tilfredsstillende. Leksjon 2. Kunstneriske teknikker. Jeg har nylig begynt å eksperimentere med fotografering. Jeg bruker også filtre og justerer hvitbalansen for å oppnå ønsket stemning. Det er en flott teknikk. Riktig lys kan forvandle et fotografi helt. Absolutt. Det er fascinerende hvor mye kontroll du har over emnet ditt. Har du noen favorittinnstillinger for å ta portretter? Det gjør jeg. Myk belysning skaper en varm følelse som jeg elsker. Ja, og måten naturlig lys spiller på funksjoner er fengslende. Jeg prøver å forbedre disse attributtene gjennom nøye redigering også. Det er en kunst i seg selv som fanger følelser gjennom stillbilder. Leksjon 3. Polynesiske reiser. Har du noen gang lurt på reisene til maorifolket? Ja, det er fascinerende hvordan de kom til New Zealand, med båter fra små polynesiske øyer. Nøyaktig! Den reisen må ha krevd enormt mot og navigasjonsevner. De var dyktige sjømenn som reiste over store avstander med begrenset teknologi. Og forestill deg spenningen ved å oppdage nye land. Faktisk, det hadde vært både spennende og skremmende. De hadde sikkert en sterk følelse av eventyr for å legge ut på slike reiser. Det er bemerkelsesverdig hvordan kultur og samfunn utviklet seg fra disse reisene. Jeg vil gjerne lære mer om deres tradisjoner og historier. Leksjon 4. Trekking-eventyr. Trekking i Chiang Mai høres eventyrlig ut. Hva er tankene dine? Faktisk, det er en spennende opplevelse fylt med fantastisk utsikt. Jeg kan forestille meg. De frodige skogene og fjellene må være fascinerende. Absolutt. Naturstien gir også et unikt glimt av dyrelivet. Har du besøkt Chiang Mai selv? Ja. Jeg gikk gjennom noen fantastiske stier der i fjor sommer. Det høres utrolig ut. Hva var høydepunktet på reisen din? Og nå toppen ved soloppgang var helt uforglemmelig. Jeg vil gjerne oppleve det. Leksjon 5. Unike suvenirer. Jeg har speiret etter unike suvenirer her. Hva med deg? Ja, jeg har sjekket ut noen unike suvenirer også. Det er noe spesielt med å bringe tilbake et stykke kultur. Faktisk. Jeg liker ting som forteller en historie eller har et personlig preg. Hva har du funnet så langt? En håndlaget vase fanget blikket mitt. Det er vakkert og passer til hjemmeinnredningen min. Det høres nydelig ut. Jeg har tenkt å finne et lokalt håndverksarbeid som et minnesmerke.
Å støtte lokale kunstnere gjør alltid kjøpet mer meningsfylt. Et klokt valg. Det ville virkelig være en skatt fra dette eventyret. Leksjon 6. Sysselsettingsmuligheter. Har du tenkt på tilstanden på arbeidsmarkedet i det siste? Ja, det ser ut til at middelklassen i sin kamp burde kunne finne arbeid for alle som kan gjøre det. Det er en utfordrende situasjon. Mulighetene virker knappe til tross for potensialet. Det vil være fordelaktig for alle å ha tilgang til arbeid. Absolutt. En blomstrende arbeidsstyrke kan løfte hele økonomien. Politikk fokusert på jobbskaping kan faktisk utgjøre en betydelig forskjell. Det vil kreve samarbeid fra både myndigheter og bedrifter. Vi kan bare håpe på en lysere fremtid fylt med muligheter for alle. Ja, optimisme er nøkkelen til å navigere i disse utfordringene. Leksjon 7. Kulturelle nysgjerrigheter. Har du lagt merke til noen interessante kulturelle forskjeller siden du begynte å reise? Absolutt. For eksempel i noen land, folk hilser hverandre med et kyss, mens i andre er et fast håndtrykk normen. Det er ganske fascinerende. Jeg prøvde en gang å hilse på noen med et kyss på et sted der håndtrykk var skikken. Det var ganske vanskelig. Jeg kan bare forestille meg. Kulturelle normer kan til tider være så forvirrende. Jeg husker at jeg besøkte et land der de tar av seg skoene før de kommer inn i et hjem. Ja, det er vanlig mange steder. Jeg glemte bare å ta av meg skoene og gikk rett inn. Verten så forferdet ut! Å, kjære! Det må ha vært en interessant samtale etterpå. Klarte du å forklare deg selv? Det gjorde jeg, og heldigvis, vertene hadde en god latter av det. De ga meg til og med et par gjestetøfler. Hvor snill! Det viser deres evne til å le av slike misforståelser. Jeg tror humor er et universelt språk. Faktisk, det er det. Det er trøstende å vite at uansett kulturelle forskjeller, kan vi alle finne humor i våre tabber. Leksjon 8. Kulinariske hensyn. Er det ikke fantastisk hvordan maten smaker bedre når den får avkjøles i noen minutter før servering? Jeg er helt enig. Jeg opplever ofte at å la det sitte gjør at smakene kan utvikle seg mer fullstendig. Nøyaktig. Har du noen gang servert en tallerken varm fra komfyren bare for å oppdage at alle er for opptatt med å vifte munnen? Ja, det er pinlig. Det skjedde med meg da jeg forberedte en krydret curry. Alle likte det, men jeg følte meg som en kokk som gikk galt. Det er et klassisk scenario. Jeg foretrekker nå å si tålmodighet er en dyd i den kulinariske verden. Faktisk, jeg forteller ofte vennene mine at gode ting kommer til de som venter, spesielt i matlaging. Det er et herlig ordtak. I tillegg gir det deg et øyeblikk til å nyte den behagelige aromaen i skapelsen din. Absolutt. Det er noe magisk med duften av mat som svever gjennom luften og bygger forventning. En slik godbit er det. Neste gang jeg lager mat, skal jeg huske å omfavne ventespillet. Leksjon 9. Kvitteringspåminnelser. Det er alltid lurt å beholde kvitteringen som referanse, spesielt etter et stort kjøp. Faktisk. Jeg gjorde en gang feilen ved å kaste en kvittering, og angret på det da jeg måtte returnere en defekt vare. Jeg kan relatere. Det er som om skjebnen konspirerer mot oss når vi ikke sparer kvitteringene våre. Nettopp! Jeg har et bestemt sted for min nå.
Det redder meg fra uventede konfrontasjoner i butikken. Du klok! Jeg begynte å bruke en digital app for å holde oversikt over kvitteringene mine. Det gjør livet så mye enklere. For en strålende idé. Digital organisasjon i ferd med å bli en viktig del av det moderne liv. Egentlig. Det lindrer stresset ved å søke gjennom skuffer fylt med papir. I tillegg kan man få tilgang til kjøpshistorikken når som helst, hvor som helst. Den slags bekvemmelighet uovertruffen. Det det ingen tvil om. Jeg anbefaler alle å ta i bruk en slik strategi. Leksjon 10. Online innsikt. Jeg oppdaget nylig hvor nyttige online-plattformer for å sammenligne priser. Har du prøvd det? Det har jeg absolutt. Det sparer så mye tid og krefter, spesielt når du planlegger å kjøpe elektronikk. Jeg fant en gang den samme gadgeten til 3 forskjellige priser på forskjellige nettsteder. Det føltes som å vinne et lite lotteri. Oui. Det fantastisk. Jeg minner meg alltid om at litt forskning kan spare mye penger. Absolutt. Det som dagens skattejakt. Har du noen råd til sightseeing mens du reiser? Ja. Jeg anbefaler å undersøke lokale attraksjoner og sjekke ut anmeldelser fra andre reisende. Det klokt. Personlige opplevelser leder oss ofte til skjulte perler. Nøyaktig. I tillegg kan kjøp av billetter online på forhånd spare tid og penger. Det høres ut som en strategi som verdt å følge. Jeg skal huske rådene dine neste gang jeg utforsker en ny by. Leksjon 11. Kvitteringsforsterkning. Noe annet som bør gjøres. Ikke glem kvitteringen for refusjon. Det avgjørende. Jeg lager alltid et mentalt notat for å forberede dokumentene mine for refusjon. Sist jeg reiste, klarte jeg ikke å beholde kvitteringer, noe som førte til problemer når jeg søkte om refusjon. Å nei! Slike opplevelser ubehagelige. Jeg tror det viktig å føre detaljerte poster. Faktisk, ved å gjøre det unngår jeg den fryktelige overraskelsen ved å forstå at jeg har sendt inn en ufullstendig rapport. Absolutt. Jeg anbefaler ofte å beholde kopier av alt relatert til utgifter. Godt sagt, det skaper åpenhet og trygghet når du arbeider med økonomi. Jeg helt enig. Kvitteringer kan virke trivielle, men de uvurderlige til slutt. Det de virkelig. La oss bare håpe at vi husker denne leksjonen neste gang. Leksjon 12. Kulinariske eventyr. Hvordan går det? Jeg har eksperimentert med noen nye oppskrifter i det siste. Det høres spennende ut. Hva slags retter prøver du? Jeg våger meg inn i en verden av fusjonskjøkken. Det har vekket min kulinariske kreativitet. Det høres deilig ut. Jeg har ofte tenkt på å kombinere forskjellige kulinariske tradisjoner. Egentlig. Det handler om balanse. For eksempel blandet jeg italiensk pasta med asiatiske røringredienser. Det høres spennende ut. Hvordan ble det? Overraskende nok ble det en hit. Jeg fikk mange komplimenter fra vennene mine. Jeg imponert. Det ser ut til at du har egenskapene til en god kokk. Takk skal du ha. Jeg liker utfordringen med å skape noe unikt og velsmakende. Leksjon 13. Planlegging av eventyr. Definitivt. Det høres ut som om de har et stort utvalg av aktiviteter. La oss planlegge det. Jeg kan ikke vente. Å utforske nye nettsteder og opplevelser bringer spenning inn i livene våre.
Nettopp. Jeg synes at planlegging sammen gjør reisen mye morsommere. Jeg er helt enig. Samarbeid fører ofte til å oppdage skjulte perler. Hva med å lage en reiserute som inkluderer alle våre må-se-destinasjoner? Det er en utmerket idé. Det balanserer struktur og spontanitet pent. I tillegg kan vi inkludere lokale spisesteder for å smake på autentisk mat. Ja! Gastronomiske opplevelser er avgjørende for enhver reiseopplevelse. All denne samtalen gjør meg ivrig etter å legge ut på reisen vår. Leksjon 14. Budsjettering bliss. God ettermiddag! Jeg har tenkt på budsjettet vårt for verktøyene vi trenger. Utmerket. Det er best å begynne med en bestemt figur i tankene. Har du tenkt på hvor mye du er villig til å investere? Jeg tror en rekkevidde på $500 til $700 burde være tilstrekkelig for våre første kjøp. Det høres rimelig ut. Vi må sørge for at vi skaffer oss kvalitetsverktøy, som vil vare. Absolutt. Rimelige verktøy fører ofte til ekstra kostnader på grunn av utskiftninger. Det er faktisk et klassisk tilfelle av du får det du betaler for. Nøyaktig. I tillegg vil investering i kvalitet nå spare oss for hodepine senere. Og hva med å skaffe verktøyene? Bør vi vurdere både online og lokale butikker? Jeg foretrekker å utforske lokale butikker først. Det lar oss undersøke verktøyene før vi kjøper. Leksjon 15. Alvorlige saker. Har du noen gang vurdert viktigheten av å håndtere trakassering i arbeidsmiljøet vårt? Sikkert. Det er avgjørende at selskaper behandler potensielle tilfeller av seksuell trakassering med største alvor. Jeg er helt enig. Hver ansatt fortjener å jobbe i en trygg atmosfære fri for enhver form for trakassering. Faktisk, og det er viktig å skape kanaler for rapportering av slike hendelser uten frykt for gjengjeldelse. Absolutt. Åpenhet i håndteringen av slike saker oppfordrer andre til å si fra. Det må understrekes at forebygging bør prioriteres. Treningsøkter kan utdanne alle involverte. Riktig. Ved å fremme bevissthet kan vi minimere slike tilfeller betydelig. I tillegg, å ha klare retningslinjer på plass er avgjørende for å skissere akseptabel oppførsel. Ja, en godt strukturert policy fungerer som en retningslinje for både ansatte og ledelse. Leksjon 16. Tollgåte. Vel, det ser ut til at vi er i ferd med å nå tollområdet. Er du forberedt på dette? Det er jeg absolutt, men vi må sørge for at vi erklærer alt vi tok med oss. Selvfølgelig. Åpenhet er avgjørende når det gjelder tollbestemmelser. Riktig. Jeg vil heller ikke møte noen plagsomme spørsmål fra tollerne. Det vil jeg heller ikke. Jeg har hørt skrekkhistorier om komplikasjonene som kan oppstå. Nøyaktig, og det er alltid bedre å være trygg enn å beklage. Har du alt dokumentert? Kvitteringer for større varer, for eksempel? Det gjør jeg. Jeg holder alle kvitteringene mine organisert for å effektivisere tollprosessen. Strålende! Den taktikken vil utvilsomt spare oss for tid i skranken. Leksjon 17. En sunn rutine. Det er fantastisk å se deg. Har du opprettholdt treningsrutinen din? Det har jeg absolutt. Jeg deltar i yoga hver uke, sammen med å gå på treningsstudio 3 ganger i uken. Det er eksepsjonelt.
Det er prisverdig hvordan du prioriterer helsen din. Takk skal du ha! Jeg har funnet ut at regelmessig trening forbedrer både mitt fysiske og mentale velvære. Fordelene er faktisk mangfoldige. Hvilke øvelser fokuserer du på? Jeg driver med en kombinasjon av kondisjonstrening og styrketrening. Det holder treningsrutinen min interessant. Det er en godt avrundet tilnærming. Variasjon er nøkkelen til å forhindre utbrenthet. Absolutt. Det holder meg ikke bare motivert, men utfordrer også kroppen min på forskjellige måter. Og hva med ernæring? Er det en del av rutinen din også? Leksjon 18. Enkle turer og stier. Det er en vakker dag for fotturer, er du ikke enig? Absolutt. Jeg foretrekker lettere turer for å nyte naturen i stedet for å anstrenge meg for mye. Jeg deler dine følelser. Det er noe herlig med en rolig tur i naturen. Faktisk. Apropos stier, vet du om hunder er tillatt på disse stiene? Flott spørsmål. Jeg tror mange stier tillater hunder, forutsatt at de er i bånd. Det er gode nyheter. Jeg vil gjerne ta med den lodne vennen min. Husdyr kan gjøre opplevelsen morsommere. Spenningen deres er smittsom. Nøyaktig. I tillegg fungerer de som fantastiske følgesvenner på turer. Det er viktig å sjekke spesifikke løyperegler på forhånd, bare for å være trygg. Leksjon 19. Elegant tilbehør. Jeg tenkte på, hva med et enkelt, men elegant anhengskjede i gave? Det høres herlig ut. Et anhengskjede kompletterer virkelig ethvert antrekk. Jeg er enig. Det fungerer som et allsidig tilbehør, som passer for enhver anledning. Nøyaktig. Jeg setter pris på smykker som gir fleksibilitet i styling. Dessuten har elegansen til et anheng en tidløs kvalitet. Ja, det kan heve selv de mest uformelle antrekkene umiddelbart. Kanskje vi kan utforske noen unike design sammen? Det ville vært fantastisk. Jeg liker å velge gaver som er både meningsfulle og stilige. Faktisk, det er omtenksomheten bak gaven som teller. Leksjon 20. Pitch Perfect Season. Jeg har lest om en fascinerende spiller som møtte mange utfordringer. Og fortell det. Jeg liker historier om motstandskraft i idrett. Denne spilleren fikk mange baner kastet sin vei og ble jevnlig hånet av både tilhengere og spillere. Det høres intenst ut. Hvordan klarte han å overvinne slik motgang? Overraskende bra. Han opprettholdt en positiv holdning og fokuserte på å forbedre ferdighetene sine. Det er beundringsverdig. Det er viktig å være mentalt sterk i slike konkurransesituasjoner. Faktisk, sesongen hans var en bemerkelsesverdig vekstreise til tross for utfordringene. Jeg berømmer hans utholdenhet. Det krever mye mot å presse gjennom vanskelige tider. Absolutt. Hans dedikasjon til spillet lønnet seg virkelig til slutt. Leksjon 21. Fleksible planer. Når vi vurderer vinterturen vår, har du en bestemt tidsramme i tankene? Jeg er ganske fleksibel, men jeg må innrømme at en vintertur høres spennende ut. Det gjør det absolutt. Jeg liker sjarmen til vinterlandskap og koselige kvelder ved bålet. Meg også. Snødekte fjell gir et så pittoresk bakteppe. Avtalt. Hvilke aktiviteter skal vi inkludere i reiseruten vår?
Kanskje vi kan innlemme ski eller snowboard for litt spennende moro? Det ville være spennende. I tillegg bør vi ikke glemme den varme sjokoladen etterpå. Absolutt. Det er ingenting som å nippe til varme drikker etter en dag i snøen. Foruten ski kan vi utforske lokale markeder eller festivaler hvis de er tilgjengelige. Leksjon 22. Læringstips. Jeg fikk nylig et fantastisk råd for nybegynnere som lærer nye ferdigheter. Ådel. Jeg er alltid ivrig etter nyttige tips. Det er viktig å starte med et nybegynnerkurs og øve regelmessig. Konsistens er avgjørende. Det er ganske innsiktsfullt. Regelmessig praksis styrker det man lærer. Nøyaktig. Gjentagelse styrker forståelsen og bygger selvtillit over tid. Jeg synes alltid det er gunstig å dele opp praksisen min i mindre håndterbare seksjoner. Strålende strategi. Det gir mulighet for fokusert læring uten å føle seg overveldet. Videre kan det å søke tilbakemelding fra jevnaldrende eller instruktører forbedre ens fremgang. Det er et verdifullt poeng. Konstruktiv kritikk kan lede forbedringer effektivt. Leksjon 23. Kulinarisk iver. Jeg håper vi kan utforske de lokale kulinariske herlighetene under turen. Absolutt. Jeg er i humør for litt pasta. Tilbyr de noen lokale favoritter? Jeg tror de gjør det. Hver region kan ofte skryte av sine unike pastaretter. Det begeistrer meg. Jeg liker å smake på lokale retter for å sette pris på kulturen enda mer. Det legger til et ekstra lag til reiseopplevelsen vår, gjør det ikke? Faktisk, å dele måltider bringer ofte mennesker sammen og skaper varige minner. Og det er noe herlig med å nyte en tallerken pasta mens du diskuterer dagens eventyr. Ja! Jeg ser for meg at vi sitter på en sjarmerende restaurant, nyter deilig mat og latter. For en hyggelig opplevelse det ville være. Det vil helt sikkert være en tur å huske. Leksjon 24. Størrelse betyr noe. Har du sett de forskjellige størrelsene og typene som er tilgjengelige i den nyeste butikken? Faktisk. Det er forbløffende hvor mange alternativer det er for omtrent alt i dag. Jeg må si at jeg ble spesielt betatt av valg av sko. Hvert par så ut til å fortelle en annen historie. Jeg er helt enig. Det er høye topper, sandaler og til og med fasjonable leiligheter. Hva er din favoritt? Jeg er også interessert i å prøve ut noen av de sære designene de har. Hvem visste at fottøy kunne være så kunstnerisk? Nøyaktig! Fottøy har blitt ikke bare funksjonelt, men et uttrykk for individualitet. Det er spennende å se denne utviklingen. Jeg lurer ofte på hvor mange par man virkelig trenger. En variasjon antar jeg for å matche enhver anledning. Nettopp! Du vet aldri når du kanskje trenger det perfekte paret for en spontan hendelse. Du har rett. Kanskje jeg skal investere i noen få stykker for å forbedre samlingen min. Leksjon 25. Kulinarisk reise. Jeg unnet meg nylig en deilig sandwich og litt kaffe som gjenopplivet ånden min fullstendig. Det høres herlig ut. Det er ingenting som en god sandwich for å heve humøret. Hva var det i den? Den var lastet med stekte grønnsaker og en generøs porsjon kremet ost. Hver bit var ren lykke. Hvor fantastisk!
Smørbrød har en magisk evne til å bringe glede. Var det noen forsinkelser under reisen din til kaféen? Overraskende nok var det noen få. Jeg møtte litt trafikk, men tanken på den smørbrødet holdt meg motivert. Jeg må si det er bemerkelsesverdig hvordan mat kan få turene våre til å føles verdifulle, selv når vi står overfor forsinkelser. Faktisk, det er som om løftet om et herlig måltid er et fyrtårn som leder deg gjennom hindringer. Godt sagt. Nå føler jeg meg ganske sulten. Har du noen anbefalinger for å nyte en god sandwich? Jeg vil si at nøkkelen ligger i et kvalitetsbrød som grunnlag. Alt annet følger vakkert. Leksjon 26. Omfavne fiasko. Jeg må innrømme at jeg alltid frykter å mislykkes i alt jeg gjør. Det er ganske vanlig bekymring. Det er imidlertid viktig å omfavne feil som læringsopplevelser. Du har rett. Jeg glemmer ofte at å gjøre feil er en naturlig del av veksten. Nettopp. Hver fiasko gir verdifulle leksjoner som bare kan forbedre ferdighetene dine. Jeg antar at jeg blir forfanget i frykten for å skuffe andre. Forståelig nok, men forestill deg gleden over å overraske alle med fremgangen din etter å ha overvunnet frykten. Det er et oppmuntrende perspektiv. Kanskje jeg burde endre hvordan jeg ser på tilbakeslag. Absolutt. Behandle dem som springbrett i stedet for snublesteiner. Jeg vil prøve å nærme meg utfordringer med et tankesett fokusert på vekst. Leksjon 27. Celestial Wonder. Har du noen gang opplevd et stjerneshow i et planetarium? Jeg har! Det er fascinerende hvordan en spesiell projektor kaster et bilde av nattehimmelen i taket på teatret. Faktisk, det skaper en oppslukende opplevelse som føles nesten magisk. Absolutt. Måten den simulerer universets storhet på er fryktinngytende. Jeg liker spesielt godt å lære om forskjellige konstellasjoner og historiene deres. Disse fortellingene får stjernene til å føle seg mer relatable og personlige, gjør de ikke? Ja! Jeg ser ofte på nattehimmelen og prøver å identifisere konstellasjonene. Det er en herlig utfordring. Vil du besøke et planetarium sammen en gang? Det er en utmerket idé. Jeg vil gjerne oppleve et nytt stjerneshow med deg. Leksjon 28. Kulinariske kreasjoner. Kirsebærtomater sammen med balsamico-dressing høres deilig ut. Det gjør det absolutt. Hva kan imidlertid være hovedretten vår for å utfylle denne herlige salaten? Kanskje vi kunne tilberede grillet kylling eller fisk som midtpunktet i måltidet vårt. Det ville være perfekt. Grillede smaker ville harmonere vakkert med den friske salaten. Jeg er enig. Vi kan til og med innlemme noen urter og krydder for ekstra smak. Utmerket tanke. Jeg har en rosmarinplante som kan forbedre den grillede kyllingen fantastisk. Det høres herlig ut. Jeg kan allerede se for meg et vakkert belagt måltid. Meg også. Det kommer til å bli en fest for både øynene og ganen. Skal vi fortsette å samle ingrediensene og begynne å lage mat? Leksjon 29. Historisk innsikt. Jeg har lest om en fascinerende historisk beretning som i stor grad bestod av uerfarne unge menn. Det høres interessant ut. Hvilken kontekst refererer du til? Denne beretningen beskriver et skip uten rom for soldater eller marinesoldater. Ganske enkelt unge individer som legger ut på en betydelig reise. Hvor spennende!
Det må ha vært utfordrende for dem, manglet erfaring i slike turbulente tider. Faktisk, det fremhever tapperheten og besluttsomheten til de unge mennene. Det får en til å sette pris på veksten de må ha opplevd gjennom hele reisen. Nøyaktig. Å møte motgang lærer ofte uvurderlige leksjoner som man ikke kan tilegne seg gjennom formell trening. Absolutt. Historien er full av tilfeller der uerfarne individer ble store ledere gjennom sine erfaringer. Det er en påminnelse om at hver ekspert en gang var nybegynner. Leksjon 30. Bryggelidenskap. Hei! Liker du å brygge kaffe hjemme? Ja, faktisk. Jeg elsker å være hjemmebarista. Det er ganske underholdende. Det virker som en kunstform. Hva er din favorittmetode for å brygge kaffe? Jeg liker spesielt godt å bruke en fransk presse. De rike smakene den produserer er rett og slett herlige. Det er et utmerket valg. Det overrasker meg alltid hvordan noe så enkelt kan gi en så robust smak. Nøyaktig. Det er en tilfredshet i å lage hver kopp fra start til slutt. Jeg ser for meg at gjestene dine setter pris på dine kaffeferdigheter også. Det gjør de. Jeg får alltid komplimenter. Noe som gjør innsatsen verdt. Kanskje du kan lære meg barista-hemmelighetene dine en dag. Leksjon 31. Flukt på landsbygda. Jeg gleder meg til å tilbringe en uke på landsbygda. Det høres fantastisk ut. Det gjør det faktisk. Har du en bestemt reiserute i tankene for oppholdet vårt? Jeg ser for meg rolige turer, kanskje litt fotturer, og beundrer den naturskjønne utsikten. Det høres herlig ut. Jeg håper vi også finner sjarmerende lokale kaféer å utforske. Absolutt. Å prøve regionale delikatesser er et must under vårt besøk. Ja! Jeg er spesielt glad i hjemmelagde paier og lokale oster. De er de beste. Det er noe med fersk mat som rett og slett ikke kan matches. Nettopp! Jeg gleder meg til å nyte hver bit mens jeg nyter de fredelige omgivelsene. I tillegg syns du vi bør delta i utendørsaktiviteter, for eksempel sykling. Leksjon 32. Kulturell innsikt. Jeg oppdaget nylig et interessant faktum om forholdet mellom forskere og litterære figurer. Det høres spennende ut. Hva er arten av deres interaksjon? Det ser ut til at forskere ikke ofte snakker med litterære menn, og omvendt. Det er nysgjerrig. Man skulle tro at de kan dele felles grunnlag i sine sysler. Faktisk, begge gruppene utforsker dybden av forståelse om enn gjennom forskjellige linser. Kanskje er det språkbarrieren. Forskere fokuserer på empiriske bevis, mens litterære figurer ofte navigerer i følelser og fortellinger. Et rettferdig poeng. Det er fascinerende hvordan ulike disipliner kan ha så varierte tilnærminger. Likevel er det stor verdi i samarbeid. Hver kan berike den andres perspektiv. Avtalt. En dialog mellom dem kan føre til innovative ideer. Leksjon 33. Presidentens retorikk. Jeg har nylig lest Bill Clintons andre åpningstale på nytt. Det er en ganske fengslende tale. Jeg kan forestille meg. Hvilke aspekter av talen resonerte med deg? Hans veltalenhet i å beskrive luften og det majestetiske landet var spesielt rørende. Det er bemerkelsesverdig hvordan en leder kan fremkalle slike bilder, og få kontakt med publikums følelser.
Nettopp. Han hadde en måte å veve håp og enhet inn i budskapet sitt. Dette er viktige elementer under en innvielse, da de setter tonen for neste periode. Faktisk, hans evne til å inspirere tillit gjennom ordene hans er prisverdig. Det ville være interessant å analysere hvordan retorikken hans påvirket offentlig oppfatning på den tiden. Ganske så. Det formet den nasjonale diskursen og inspirerte den kollektive ånden. Leksjon 34. Reiseplanlegging. Når vi vurderer vårt neste eventyr, skal jeg begynne å lete etter flyreiser og overnatting. Det er en fantastisk idé. Hvor lenge tror du vi skal bli? Jeg foreslår en uke. Det vil gi oss god tid til å utforske uten å føle oss forhastet. Jeg er enig. En uke lar oss suge inn i den lokale kulturen og nyte fritidsaktiviteter. I tillegg kan vi planlegge noen utflukter utenfor de viktigste turistområdene. Det vil berike vår erfaring. Å oppdage skjulte perler er ofte den mest givende delen av reisen. Absolutt. Jeg skal søke etter tiltalende hoteller som tilbyr et komfortabelt opphold. Og jeg kan se på aktiviteter og attraksjoner som er avgjørende for reiseruten vår. Perfekt. Sammen skaper vi en uforglemmelig opplevelse. Leksjon 35. Økonomisk prognose. Jeg har gjennomgått forretningsstrategien vår. Hva er prognosen for neste kvartal? Anslagene indikerer at fortjenesten forventes å øke betydelig. Det er gode nyheter. Det ser ut til at innsatsen vår endelig lønner seg. Faktisk. Hvis vi opprettholder vår nåværende bane, kan vi oppnå bemerkelsesverdig vekst. Det vil være viktig å kommunisere denne optimismen til teamet. Sikkert. Et motivert team kan gjøre underverker for å skyve målene våre fremover. I tillegg bør vi fokusere på strategier for å maksimere denne potensielle økningen. Det er en klok tilnærming. Planlegging nå vil hjelpe oss med å utnytte kommende muligheter. Som det sier, å unnlate å forberede seg er å forberede seg på å mislykkes.